Ja, hei hei folkens, og hjertelig velkommen skal dere være tilbake til Breksnes Stream. Sånn, da runder jeg jo den sist. Da er jo... Det er vel bossen. Men den koster 14. Ja, nå i mellomtiden. Jeg kan prøve den da. Sånn da. Nei, nei, ikke så langt ned da. Toddo. Stille, da gikk vi sammen inn i morgen. Og Peach kommer nå. Da har vi 14, da har jeg faktisk råd til... Ja, greit det. Du må ikke ha masse triks og sånn, da. Ja, ja, der er boss. Tror jeg. Ja, det skal jeg få noe ut. Pipe, rock, plan... ja. Hør på meg, folkens. Jeg kommer. Ja, elefanttid! Den går opp, og den går ned. Ja da, kanskje vi kan gå opp der? Nei. Nei. Ah, nå henger jeg etter. Åja! Ah, sånn jo. Ok. Enda en sånn elefanttid. Er det sånn? Nei. Er det sånn? Ja. Vandrer! Jeg alltid går på, går det sikkert. Skjønner. Takk i ditt og... Nei! Hva er det tilbake her, da? Nei, jeg må ha han... elefantduden. Nei, det var... Er det mulig? Nei, vi kan prøve den.
Ok, prøv en gang til. Ikke bare løpe gjennom alt, da. Der vi. Penger. Det trenger vi. Her opp til Bowser, da. Ah, saver rett før du går inn, det er jo genialt. Ah, feil knapp. Nei! Ah, yppelig da. Nydelig. Ok, hvordan tar jeg deg nå? Er du sånn som... Ja da. Oi. Er jeg større enn deg da? Oh, nå er du større enn meg. Nei! Ja, det hjelper ikke så mye. Nå treffer jeg 3 ganger da. Nei! Tok jeg den nå, eller? Ja. Ohoho, en mega en! Men! Royal Seed. Sånn, da er hun av hele spillet. Neida, jeg håper ikke det. Det ser veldig sånn ut. Og jeg har claimet plassen. Ok, da sier vi det er World 1. See you later. Det fortsetter liksom den veien. Åja, se her ja. Her er alle verdene. Vanngreiene, ja. Nydelig. Det er det verste. Ja, nå er jeg her, han. Gomma, ha-ha-ha-ha. Men må jeg gå til vann? Hva er det her for noe?
Da bruker jeg ene frø for å få vekk en av de, ja. Ok, det er lilla, grønn, blå, oransje, rød. Og gul. Ah, jeg brukte ikke opp det frøene. Oppi der. Ok. Hva er det du må oppi her da? Sånn, let's go! Da får jeg en ny sånn batch, eller sånn ting vi kan gjøre, da. Eller? All for you. Vonde side. Tvert. Skal vi se her. Batch. Challenge. Delfin kicking. Skal vi sparke noen kyllinger da? Nei, delfiner. Ja. Vi tar delfinene. Ok. Ja, ja, ja! Jeg har delfinkrefter, jeg, så jeg bare stikker her. Åh, kom igjen, Toddies! Det er godt jeg ikke er Mario nå. Og så kommer Mario også. Vent da. Det må jo være noe her også. Kan vel ikke bare være en helt tom bane, hvor vi bare skal svømme rundt? Bare for å prøve, da. Der er det noe. Gå med inn der, da. Ja. Stikker videre. Aju! Åja, kanskje vi skulle vente på hverandre? Hva er det han gjorde? For da får vi mer poeng. To. Bytte ut sånn hjelm hele tiden. Kan hun lukke den nå, da? Sånn, da har jeg fått gjort det. Kan vi... Men vi fikk... Ja, den ene. Her er to. Oi! To pitch.
Og er Mario elefant borti der. Pim, pim, pim. Pim, pim, pim. Sånn kom du deg der, ja? Ah! Ok. Du kan bruke de fiskene under der til å... Sånn, ja, du har det fiskekreftene her også. Men da, der oppe er det sikkert noe, du. Ettersom begge blokkerte det. Må få han til å bite her, vel? Ja, men ikke... Ja. Nei! Vandøren! Oi! Så går vi inn der, da. Ah, ja. Bare få han videre til å svømme ned! Ok. Kom med deg! Fisken. Ja, det går det. Så en til her nå. Kom med deg. Da vet du, den blir fin. Der fikk jeg alle. Det var jo hva for noe. Oi. Jeg vet ikke hva som har sett ut sånne stickers. Nei, feil knapp! Her mye, ja. Ja, folkens, det var det jeg hadde i denne episoden. Kom tilbake snart igjen, så ser dere hvordan det går med denne episoden. Takk for nå, ha en superfin dag videre. Ha det bra!